glede og ønsker velkommen til ny forstående kamp på mitt jord mellom Brodd og Bryne. Vi tar Brynes lag, de stiller følgende spillere. Nummer 1, Anders Kristiansen. Nummer 4, Vegard Landro. Nummer 6, Pål Fjelde. Nummer 21, Christer Vemberg. Nummer 23, Viljar Vevatnen. Nummer 3, Paul Atto. Nummer 7, Henrik Malte Breimyr. Nummer 22, Magnus Grødem. Nummer 25, Andreas Breimyr. Nummer 10, Aram Khalili. Og nummer 14, Pål Aamodt. Brodd stiller følgende lag, og det er fint om dere klapper og jubler litt med. Nummer 12, Håkon Oren. Nummer 2, Nikolai Kavli Oppsanger. Nummer 3, Morten Melkevik. Nummer 6, Mikael Klungtveit. Nummer 14, kaptein Petter Midtbø Lunde. Nummer 13, alle jenters favoritt, Petter Olsen Haukali. Nummer 15, Jørgen Bakke. Nummer 25, Emil Jensmann Sunde. Nummer 42, Hans Majestet Kong Mohammed Aker av Midtjord. Nummer 4, Tarjei Skufteland Fiskum. Og nummer 9, Christian Tande Kleppaker. Kampen den ledes av Ola Kellerhals. Han har med seg som assistenter Khalil Karuj og Kjell Arne Lundin. Brodd trenes av Bjarte Lunde Årsheim, mens det Gaute Larsen som har hovedansvar for Brynes lag fra Obos-ligaen. Og så må vi si dette, og vi sikkert gjentar seg etter hvert år, men ingen unger utenom ballguttene, som for øvrig fra Brodds gutter 2002-lag. Ingen har lov å være ute på asfalten eller på kunstgraset. Det kommer å være på grus. Ja, det gikk fort. Vi hadde spilt i ett minutt, og Bryne tar ledelsen med spiller nummer 10, Aram Khalili. Kom igjen!
Vi skal la folkehjelpen ta seg av det, Bjørn Arnold. Det altså Tarjei Fiskum som ligger nede i den anledningen, så, eller ikke den anledningen, men minner om at det er bra med kiosker borte i Brakkelandsbyen. Pølser, Hey! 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 H
Spilles en del andre i første rundekamper rundt omkring i Norge. To mål her lokalt. Briska Sandnes Ulf 0-1. Og i Haugesund, Vard mot Vidar 1-0. Midt i gata og kommer til å blokkere for bussen som skal nedover mot Storhaugallen. Så er det din Krå BMW som står der, ikke min Sundkrå. Men helt bak Brakkelandsbyen, altså i retten Godalen, så må den fjernes, ellers så blir det trøbbel. At Aftenbladet som kjører livesending fra kampen sier det er lite folk. Vi synes det er mye, det er bra. Vi har litt lite veksel, så 10-er og 50 lapper trengs i kioskene. Thank you.
kampen mellom Olga og Viking, så har Viking tatt ledelsen 1-0. Da står to hvite dører ved Midtjord Bydelshus, det store røde huset med garderober. Da står det to hvite dører om siden av hverandre, det er toaletter. Yeah.
så er det veldig kjekt at små gutter og jenter I Bråd har lyst til å spille fotball. Men dere må gå litt vekk fra banen. August og alle andre, ut fra graset. Skåring fra Randaberg. Randaberg mot FK Haugesund 0-1. Og Ålgård Viking 0-2. Come on!
I kioskene våre så trenger vi mynter. Det for mange med penger på store som har kommet med sedler, så dere som har mynter hadde satt pris på at dere kom bort og gjerne vekslet hvis dere ikke trenger noe kiosken, men har du mye mynt, ta kontakt med kiosken for å hjelpe oss. King 03. Thank you.
Ja, så skal det allerede være et spillerbytte. Krist. Det tar jeg Fiskum som... Nei, skal vi se. Jo, det er TK, det er Kristian Tande Kleppaker som må gi seg etter 38 minutter. Inn med den lokale helten fra Robinson og Brun og Bli, og dessverre Niklas Olsen Hovland. Thank you.
Jenter 16 er snart ferdig å selge lodd. Har du ikke fått solgt lodd? Se noen jenter, kjekke jenter som går opp med en påse. Støtt barne- og ungdomsavdelingen i Brog 10 kroner loddet. Dessverre ikke hvor mange. Ja da, der blåser dommer vår første omgang. Spenningen er til å ta og føle på Brodd. Det kommer mer og mer med 45 minutter igjen og bare 1-0. Spillere for menn og damer går av banen. Og så får vi håpe. Thank you.
tar vi kjapt trekning I vårt kagefrukt bruslotteri. Gavekopp kaga fra Fredriksk, hvit M26. Gavekopp fra Fredriksk, rød P7. Fruktkorg, hvit K31, hvit K31. Fruktkorg, grønn 11.39, eller mintgrønn. Og så 24 rally 033 med Pepsi og Solo på grønn 109. Kom til spikerbua. Thank you.
Så skal det komme en cupbombe blant de lokale lagene, så kommer han her. Thank you.
Der ble det dessverre 2-0 målskårer på Lomo. Så er det Andreas Breimyr som forlater banen. Hommersåg har Riska redusert til 1-2. Riska Sandnes Ulf, altså 1-2. Og det er ingen krise å bryne det når den faste midtstopperen Marius Lode entrer banen.
fortsatt 19 minutter igjen av ordinær tid, men vi minner allerede nå om lørdag førstkommende klokka 12. Da får vi besøk av Davy Vatne og Camp Davy her på Midjord. Det lokaloppgjør Brodd-Verdeneset, den mest besøkte kampen i 3. divisjon. Burde kanskje vært aldersgrensa på han enkelte ganger, men da kommer det skje mye den kampen der. Brodd fyller for øvrig 102 år den dagen, så forventer litt ekstra. Ta med deg venner og kjente, kom tilbake på Midjord. Gratis adgang. Avspark Brodd-Verdenes er klokka 1, men det skjer mye før den tid også. Gjør sitt andre bytte. Og inn med Rogalands beste venstre bein. Snart forlater han å sitte mange år i Brodd. Kim Rune Ovesen. Kampens andre gule kort til Brodd, tror jeg det var, tar jeg i Fiskum. Thank you.
Sorry til å ta en stund, men det er Vilja Vevatne som er på vei ut av banen. Og inn kom et nytt supertalent fra Jæren, Tord Salte. Og det er for øvrig Tords debut, en obligatorisk kamp for Jærens superlag. Samme pulser til halv pris. Ikke vits å kjøpe noe middag. Få deg noen pulser i kiosken til halv pris, 10 kroner. Samme gjelder kake. Nå skal alt vekk! Er på vei ut av NM, ligger under 2-0 nå borte mot Vard. For å ta sitt siste spillerbytte. Gi en god klapp til Petter Olsen Haukeli. Petter jobber på FFO og trener Brodds jenter 14. Og slipper inn nummer 26, Henrik Langdalen. Oh!
Arenaen. Fint at dere ser søppelbøttene og legger litt oppi der. Han som spilte 90 minutter andre omgang, og dere sikkert lagt i noen minutter. Og igjen stikker gjerne innom kiosken for å få deg noe å tygge på veien hjem. Oh!
der blåser dommeren av med takket. Dommer trio og Brøyde for kampen. Håper alle tilbake igjen på lørdag klokka 1 mot Vardneset. Og så ønsker vi Bryne lykke til på veien til Ullevål. For håper at det blir et nytt cupgull på Bryne.